Styret i Norges ishockeyforbund behandlet mandag klubblisensutvalgets innstilling med hensyn til økonomien i Komet og Stjernen. Resultatet av behandlingen poengstraff for to av Østfoldklubbene som sliter med økonomien. Komet trekkes 10 poeng og Stjernen 15 poeng i årets eliteserie i ishockey. Avgjørelsen betyr at alle drømmer om medalje i årets serie forsvinner for Stjernen, mens Komet blir trukket enda lenger ned i gjørma.